Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og jeg er mamma. Yes, vi skal åpne månedens Glossybox, og Glossybox har vært kjempesnille og sendt en boks til mamma den måneden her også, sånn at hun kunne være med på åpningen av boksen. Boksen er kjempefin. Det her er juleboksen. Så den er sånn sølv under, og så er det en sånn stjernehimmel-type ting oppå. Så det er jo litt så drøy det her. Nei, nå er vi spente. Veldig spente. Christmas Sparkle er på en måte månedens tema. Og så ser ja, vi hva hallo, vi... Hallo, det jeg har ikke begynt. Nei, du er meget treg, akkurat. Ja, men jeg skjønner at du fikk sånn dobbeltknute på tråden, og så holder jeg med en hånd. Skal mamma få lov til å velge første produktet, da? Ja, men jeg bare, da bare stuper jeg opp, og så tar jeg den. Og... Jeg er vel ikke helt sikker på hva det er, men er det, en mascara, tror du? Nei, jeg er ganske sikker på at det er lipgloss eller leppestift. Det er lip and cheek tint, så den kan du bruke både på leppene og på kinnene. Kinnene. Og det er den en fantastisk farge. Den var rød. Den var veldig rød. Og det er fra Emit Makeup, det har vi fått ting fra før. Og den her koster 170 kroner. Ja. Så ja da, spennende. Det er boksen bare her. Ja. Yes, veldig bra. Da tar jeg neste. Ja. Jeg tar den typen her. Kan jeg velge noe annet? Det her var fransk. Nei. Det her er Purifying Nei. Youth Potion. Nei, men det... Jeg lurer på om det kan det her være den vi fikk sånn sneak peek på? Jeg vet ikke, jeg får aldri med meg de sneak peeka jeg. Nei, for vi fikk en sånn... Vi skulle få en maske, og det er jo den her. Ja, for det her er maske og scrub. Oi. Oho. Det er høres på youth. Og jeg er ganske sikker på at det her ikke er en full størrelse. Ja, for det her lukter 30 milliliter. Han lukter, og lukter helt kjempe fantastisk. Og så var det jo veldig pen tube, da. Skal vi se? 30 milliliter er det. Oi, det er faktisk det original, da er det original størrelse, og den koster 290 kroner. Å, hei! What? Og det må jeg si. Guro, du velger den. Yep. Du velger den. Så har vi en liten sånn fra Batiste. Det er en Batiste XXL Volume Spray, så det er da hårspray. Og Batiste tørrshampoen er veldig bra, så jeg tror nok den her også er veldig bra. Det her er 39 kroner. Ja, for det er 50 milliliter. Mm. Og det er akkurat passet til toalettmappa. Yes. Det er det du som skal velge en ting. Ja, men da synes jeg at jeg har lyst til å ta den her. Og den... Jeg får ikke... Det er en debrouillere. Ja, men det tror ikke det uttales på den måten. Ikke jeg heller. Debrouillere. Det er i hvert fall en eyeshadow pencil, eller en øyenskygge blyant. Og jeg liker fargen. Utrolig fin farge, det er litt sånn gullbrun. Ja, og det er akkurat sånn farge som jeg liker. Ja. Så den er helt natt. Du synes at den kan du jo på en måte få så sterk eller svagt, du vil bare gå og blande den ut litt. Og veldig myk og deilig. Det er da... 1,7 gram. Ja, og det er 150 kroner. Ja. Så da er det ganske eksklusivt. Ja, så vi er jo langt over verdien på boksen, for å si det sånn. Det er gulig malla. Tar jeg et eller annet rødt greier her, og det er en nail care pen. Ja, og her har jeg fått av annerledes fra dere, for den er mye større. Og det er tre koster på din, eller hva det er for noe? Ja, det er sånn ekstra greier, og det her er da en Curico softener pen, så altså det er en sånn til neilbånd, ja. For å gjøre de myke. Så da har vi fått to forskjellige ting. Ja, for her er det bare en kost. Og det er da fra Veleda. Og det her er, for du har den grønne boksen også, ikke sant? Mm. Det kommer da også med en sånn grønn boks, for det her står på samme. Skin food. Ja, og det er vel da en krem av noe slag, vil jeg tro. Ja. Men det her er en prøvestørrelse, fordi at... Det er hudkrem. Ja, fordi at det der koster det... For 70 milliliter koster det 189 kroner. Og det her er nok mest sannsynligvis en... originalstørrelse. Ja, den her koster 169 kroner. Hva Guro sin koster, det vet jeg ikke, for det står ikke på kortet. Det er hemmelig. Nei, det er hemmelig. Så men da gjelder jo det i samme slengen som du har lagt opp i her, da. Ja, for vi har også fått et sånt kort der det står... Det er nettbutikk, det er supervital.no, står det. Ja, du kan kjøpe disse. Så vi har fått en sånn rabattkode som vi kan bruke der hvis vi har lyst til å teste noe mer. Det var da inneholdet i juleboksen til Glossybox. Skal vi da plukke ut hva vi er mest spent på og minst spent på, da? Da begynner vi med det vi er minst spent på. Det er hver gang. Jeg tror ikke vi har tatt likt igjen den eneste gang. Nesten. Nei, det tror ikke jeg heller. Jeg bruker hårspray, så det er kjekt å ha. Men jeg tenker også det at
av de produktene vi fikk i boksen, ja. Ja, så var det lettere å bruke hårspray når du har kortere hår, ja, enn når du har langt hår. Ja. Jeg har da valgt den her, for den, når jeg lokket opp den, så fikk jeg sjokk. Hvis jeg skal ta dette i kinna mine... For, nei, du må bruke det på leppene, tenker jeg. Ja, Det er ikke mamma, altså. Den kan... Den tror jeg ikke blir så veldig brukt, veldig mye brukt. Ja, nei, vi får se. Ja. Ja. Mest best på, mest da. Spent på, er da, jeg og Guro har gått for den samme som mamma var minst spent på. Så rart, det kommer ikke som noe sjokk. Men dere kjenner jo meg og røde leppeprodukter, jeg kommer ikke til å bruke de her i kinna, men jeg skal bruke det på leppene. Når jeg tok det på hånda mi, altså, og så gled så, det utover, ja. Så ble det jo borte på, nesten. Ja, for det er ikke så sterk farge som jeg tror du tror det er, skjønner du? Nå, men prøv å ta det på leppene da. Ja, men ikke uten speil, men vi kan prøve den etterpå. Hvis du vet hvordan du bruker en sånn flytende blush, så er det her sikkert veldig fint i kinna også. Men jeg klarer så vidt å ta på meg vanlig blush, så jeg tror ikke jeg skal begynne å bevege meg utenpå. Jeg leser blush, jeg vet ikke, da skal du være litt flink. Ja. Fordi at det blir litt, det er sånn gammel dame... som har sånne veldig røde kinner. Nei, det stemmer for deg. Men hva var du var mest spent på? Jeg var jo selvfølgelig spent på den øyeskyggepennen da. Ja, ja. Jeg har jo fått av dere det før. Og tok jo det på leppene. Jeg leste bare gloss. Så jeg fikk øyeskygge på leppene. Det var veldig sært og rart. Det var ikke noe ordet til det da. Men jeg er veldig spent på fargen. Så den skal jeg, bruke... Den skal jeg prøve. Ja, ja. Det blir fint å gjøre. Ja, det skal jeg gjøre. Absolutt. Jeg likte den fargen. Og så liker jeg hvordan den ser ut. Ja. Den er tiltalende. Ja, så bra. Ja, veldig bra. Jeg synes det var veldig fint og god variasjon i produktene i dag. Det var mye vi ikke på en måte har hørt. Altså, det var noen merker vi ikke har hørt om før, og produkter vi ikke har prøvd før. Så det blir spennende å prøve. Ja. Ja, det er julaften for meg nesten det her, så det, jeg skal jo vel prøve vel egentlig alt. Ja. Den maska og sånn. Den kan du ha med til års i jula, vet du, så kan vi ha sånn jentekveld med litt pampering. Og litt, ja, men det gleder jeg meg til. Yes. Ja. Kjempe, og da vil jeg bare benytte sjansen å takke Glossybox igjen, fordi at jeg får lov til å være med på dette her. Det er så moro. Så, ja, tusen takk. Tusen takk til Glossybox. Tusen takk til Glossybox. Og så sier vi tusen takk til dere som så på. Trykk liker hvis dere liker Glossybox. Igjen, nettsiden til Glossybox er linket i boksen under her. Der finner dere også en link som er en sånn... Det er Guros link, så hvis dere klikker dere inn på den og abonnerer gjennom Guro, så får Guro noe som heter Glossy Dots, som du kan spare opp for å få en gratis eske. Så alle informasjoner dere trenger om Glossybox finner dere i boksen under. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det! Ha det.